uten ende er din miskunn, og evig er ditt herredømme. Du har fylt ditt skaperverk med lys og liv. Himmelen og jorden er fulle av din herlighet. Gjennom Abraham lovte du å velsigne alle folkeslag. Du berget Israel, ditt utvalgte folk. Gjennom profetene fornyet du ditt løfte. Og da tiden var kommet, sendte du din sønn, han som i ord og gjerning forkynte ditt rike, og var lydig mot din vilje helt til døden. Vi ber deg, send din ånd over disse gaver, så vi kan ta imot Jesus Kristus i brød og